Ja, god kveld. Da var det jo synd at teknikken ikke sto og spi. Men det betyr jo at jeg får en kveld til. Så ja, ok. Vi starta jo i Tel Aviv, og en av de første kveldene så kommer opp i en av de voldelige demonstrasjonene. Så jeg hører det blir sagt. Det var veldig fredelig. Det var en mann som spilte trompet midt i gata, og israelittene de gikk rolig med israelske flagg bortover gata. Vi snakka med flere av dem, og de var jo uenige, som dere vet, i denne rettsreformen. Men det var ikke noe antydning til høy temperatur eller roping og gaping og slik som gjerne norsk media vil ha det til. Så dro vi raskt ned til Jerusalem, og der bodde vi på Beit Norvegia. Og det er flere her som har vært på Beit Norvegia. Det er jo Carmel-instituttet som har den basen. Og som dere vet, så var det en sjømannsprest som heter Per Faye Hansen. Han var den som kjøpte det stedet. Og det var òg han som starta Carmel-organisasjonen. Og mange av de Israelsorganisasjonene som vi har i dag, de går ut ifra denne organisasjonen. Vidar Nordberg, han er en herremann som har operert som journalist i Israel siden Rabin var statsminister. Og nå var Rabin statsminister, det vet dere gjerne. Var iallfall i 92, og han fikk jo Nobels fredspris i sammen med to andre. Det var jo Yasser Arafat som var den ene, og den andre var Simon Peres. De fikk den i 94. Og i 95 så ble han skutt i Israel av en høyreekstremist. Vi klarte å komme oss opp til hans bopel til fots. Det var ikke verst, for vi hadde jo en glimrende veiviser som leste på kartet på mobilen sin hele veien. Og det gikk til høyre og til venstre, og det gikk rett fram og så litt tilbake også. Men ok, vi fant leiligheten. Og Vidar Nordberg, han kom ut i gangen og hilste oss velkommen og viste oss kontoret sitt og viste oss ikke minst altanen sin og den glimrende utsikten han hadde til kneset. Kunne nok blitt en enda bedre utsikt hvis han hadde tatt ei sag og ja, justert litt på det treet som sto der. Og så er det jo sånn at vi er ikke utskremte medarbeidere. De som er skremt, det er de som ikke var med. Så vi er de tøffingene som turte å reise ned, for det er ikke alle som tør reise ned nå. I påsken satt betjeningen på Beit Norvegia helt alene. Det var ikke én gjest som kom. Norsk media hadde skremt vannet av dem. Og jeg kan nesten si så han Vidar Nordberg, han sa det at den som ikke tør, sa han, og da snakker jeg om fiske i Finnmark, den som er redd før han reiser, han drukner på første reis. Så det var jo litt av en uttalelse. Han snakka jo en del selvfølgelig om Carmel, og ved innledningen så måtte vi jo snakke om det han gjorde, og det han drev på med. Han har jo en bror, som dere vet, i USA. Og når dere går inn på Carmel-nett, hvis du leser israelske nyheter eller er interessert i israelske nyheter, gå inn på Carmel-nett. Der er det sånne korte snutter, og det er det broren hans i USA som skriver. I 2020 så husker vi noe der med Carmel, ikke sant? For da fikk en ikke skattefritak hvis en støtta Carmel. Og hvorfor gjorde en ikke det? Nei, fordi at de støtta jøder som bor i Samaria.
Og da refererte han til Kåre Willoch. For han hadde da sagt at Karmel kan man ikke gjøre noe med, for der står Moseloven over internasjonal lov. Og det synes han var en glimrende passende uttalelse. Den var midt i innertieren for videre. Så kom han inn på den situasjonen som var og er i Israel rundt rettsreformen. Altså, som dere kjenner til, så består Knesset av 120 representanter, og nåværende statsminister Netanyahu, han har 64 mot opposisjon, som har 60. Og så karakteriserer han jo dette her i Israel, venstre og høyre. Og han sier det, vi sier det ikke, vi bare refererer ikke, han sa. Han sier at regjeringen styrer mot rettsreform i Israel. Og det som foregår av demonstrasjoner, ikke bare i Israel, men andre plasser også i Europa, det er det Lapid, altså forrige statsministeren, som organiserer og er arkitekten bak. Så hans mening er at denne måten å styre Israel på, som har vært Høyesterett og Riksadvokaten nesten er som et parti, det er, sånn som han ser det, venstresiden. Det er AP og den grå eminense, som han kaller det. Og han sier at de har makt gjennom denne styreformen. Og Netanyahu og hans venner og kolleger i Knesset, de vil ha en ny styreform. De vil ikke ha den eksisterende styreform. Og det sier han jo, et av hovedpunktene hans, det er at det gjentatte ganger har Riksadvokaten og Høyesterett hindret Knesset sine lovforslag. Og så er det dette, så du hører mye om, disse som vil ha teokrati. Denne her gruppa som vil ha teokrati, så snakker Moseloven og Toraen, Gammeltestamentet. Forferdelige folk, du. Så når du hører på norsk media. Og disse her driver altså å prøve å komme seg inn i politikken og gjøre noe så den sekulære del ikke vil ha noe av. Ben Gurion fortalte videre. Når han vedtok at Israel var en stat, så ble det vedtatt at disse skulle da få kompensasjon for å studere, og de skulle slippe forsvaret. Og det var mange i politikken som protesterte ganske høylytt. Nei, sa de, dette kan vi ikke gå med på. Vi kan ikke ha en sånn lite seregen gruppe som får fordeler. Slapp helt av, sa David Ben-Gurion. Slapp helt av. Den gruppa der, den er til stede nå, men den vil i fremtiden dø ut av seg selv. Hallo? Har han dødd ut av seg selv? Nei, nå er de snart oppe i 13%. Og de kvinnene i de familiene, de gjør noe annet som de fleste andre kvinner ikke gjør i dag. De føder barn. Og hvor mange barn føder de? De føder nesten 7 barn. Så nå er de en ganske sterk gruppe, og om du er på venstre eller høyre siden, så må du nødvendigvis ta hensyn til den voksende gruppen. Sånn er demokratiet, og dette er situasjonen der nede. Så snakker han litt om, det hadde jo nylig vært opptøyer, altså i påsken så var det opptøyer, nede i Al-Aqsa, moskeen. Og som han sa, at ja, driver de og skyter raketter og kaster brandbomber og stein inn i en moské, ja, da må jo politiet gripe inn. Ja, sånn er det, men det ble ikke referert i norske nyheter. Så er det noe som heter Lion Den.
Lion Den, har du hørt om det? Det er en ny terrororganisasjon bestående av ganske unge terrorister. Og hvor holder de til? Jo, de holder til, få med deg den, Guri, de holder til i Stavanger Vennskapsby, inne på, ja, hvor er det henne? Sikhem, Nablus. Han videre sier jo ikke Nablus. Nei, da hadde han reagert. Han kalte Sikhem. Og der, altså Israel har opplevd en ny terrorbølge, sier han. Og så sier han jo det at nå er det jo sånn at de skal pågripes disse her, og da må en utstyre seg slik at de kan pågripes. Og da er det ikke så norsk politi som kommer med et dokument og sier vi har ransakingsordre fra juristen her. Kan vi få lov å komme inn? Det er ikke sånn det foregår. Inne i denne gamle byen så er det trange smau, det er murbygninger, og der inne, der blir det kastet bomber ifra byggene, og det blir skutt, ikke med luftgevær og vannpistol, med skarpe skudd, og det er det som møter det jødiske politi og militæret når de kommer inn. Og da sier han det som det er, de blir skutt. De som åpner ild, de blir skutt, og han henviser til forsvarsministeren, som sier at de som ikke blir dømt i israelsk rett, de blir gravlagt. Sånn er situasjonen, og sånn er de reelle fakta, og så kan vi sitte her oppe i Norge og ellers i Europa og si, nei, de må være snille, de må være forsiktige, men de må forholde seg til de forholdene som er, og slik situasjonen nødvendigvis er. Vidar Nordberg, han har jobbet som krigskorrespondent, han har sett likposene, han har sett sprengte busser, han har sett resultatet av eksplosjoner inne på diskotek, kaféer og så videre. Han vet hvor forferdelig dette er for det jødiske folk, og han har referert dette. Han henviste til det såkalte diplomatiet som vi er så opptatt av. Nylig hadde en jordansk diplomat kom kjørende med skilter på at, ja, at han var utsendt ifra Jordan, og skulle jo selvfølgelig ikke sjekkes og kontrolleres, men Israel kan ikke stole på noen. Og den undersøkelsen, den endte med at 200 pistoler ble beslaglagt. Da gir jeg ordet til Gudmund Strøm, som skal fortelle om neste intervju. Vær så god. Ja da, jeg var tredje mann som var med til Israel, ja. Det var veldig synd at vi ikke fikk med denne snutten av den intervjuobjektet, en herremann ved David Bedein. Han var veldig spesiell og var veldig intens i sitt arbeid. Sikkert at han var veldig spesiell, og det som jeg spurte disse som intervjuet i forkant var at er det greit at vi filmer dette her? Ja, det var ikke noe problem, han skulle bare ta filming, sa han, det går fint. Men bare vent litt, sa han. Fordi at han gikk i bakrommet der, og så hadde han på seg hvite skjorta, og så hadde han slips med israelske flagg, liksom. Så han var veldig spesielt, og rett på sak, skikkelig, det var rett ut av posen det. Så vi får håpe at vi kommer tilbake og så får virkelig se den snutten der. Han har en master, det som han har forklart jo selv på denne snutten, hva utdannelsen han hadde og hva han drev på med om organisasjonen sin. Og han har da, slik at jeg må jo nesten sagt gjenfortelle det som han egentlig sa på snutten da, og han sa at ja, han hadde en mastergrad i sosialt arbeid. Dette var noe som han understrekte. Og han hadde spesialisert seg på samfunnsorganisering. Og han var en undersøkende og gravende journalist, egentlig. Spesialfeltet hans, det var FNs hjelpeorganisasjon,
UNRWA, det vil si FNs hjelpe- og arbeidsbyrå for palestinske flyktninger i det nære Østen. Og så var han direktør i en organisasjon som heter IBN, Israel Behind the News. Og IBNs hovedhensikt og mål, det var å rapportere Israels virkelighet til mediene. Og det gjorde de ved å bruke de beste journalister, både arabiske og israelske. Og han, Bedein, forteller at han i mer enn 30 år hadde hatt fokus på UNRWA, og som er ulik alle andre flyktningebyråer i verden. UNRWA, de holder millioner av flyktninger i vedvarende, evige flyktningeleirer. Og målet deres, det er for disse 5 milliarder millioner, er å etterkommere etter arabiske flyktninger fra 1948, at de skal bli hjemsendt til arabiske landsbyer som eksisterte før 1948. Palestinske skolebarn i UNRWA-skolene, de ble indoktrinerte og opplært til å hengi seg til sine liv da, til å returnere tilbake da, med bruk av våpenmakt. Og så spørsmålet som han stilte, hva kan gjøres for å reformere UNRWA, slik at det blir en annen organisasjon enn det som det er i dag og som kjenner til. Og han sa, punkt 1 var å kansellere UNRWAs krigspensum, som er basert på jihad og på martyrium og retten til å returnere ved hjelp av vold og terror. Og erstatte det med FNs utdanningsprogram, som er basert på temaet «Fred begynner her». Og nummer 2 var å bringe til opphør alle paramilitære treninger i alle UNRWA-skolene. Det er en absurditet at UNRWA, et FN-byrå, som påstår at de er forpliktet til fredsundervisning, tillater slike våpentreninger i sin egen organisasjon. Og det som også var viktig var, stopp finansieringen. Og fordi at det er faktisk talt giverfond fra 68 nasjoner, og penger da, som går til hatefull undervisningsmateriell og terrorisme. Og til slutt så kan jeg ta en liten sammenligning mellom UNHCR, det som er FNs ordinære flyktningeprogram. Og dette er et flyktningeprogram som gjelder alle flyktninger i verden, bortsett fra det som går inn under UNRWA. Og så er tallene slik at i løpet av 2015 så har UNHCR, de har hjulpet 50 millioner mennesker å starte et nytt liv. Det er over hele verden flyktninger. Og de hadde en stab på 10.800 mennesker i 128 land. Og et budsjett på 7,5 milliarder US-dollar. Og så sammenligner vi dette med UNRWA, og de hjelper 5,6 millioner såkalte flyktninger, som liksom er hensatt til disse flyktningeleirene. Og de har en stab på 30.000 mennesker,
og et budsjett på 1,6 milliarder US-dollar. Og sa han det at det dere, sa han, er ute i, nesten sagt ut fra filmen, det er dere som er med å finansiere dette her. Og vi må hver av enkelt og tenke på at det er våre skattepenger som faktisk talt går med til terrorisme, og det dreper jøder. Og vi trenger i likhet med Israel å begynne å gå i demonstrasjonstog, og ikke bare sitte hjemme og klage og syte. Slik at, hva kan vi gjøre for at vi får en slutt på dette her skuespillet nede i Midtøsten? Ja, det blir mye informasjon. Jeg skal ta for meg litt om denne bevegelsen som jeg var og intervjuet ved en dame som heter Naomi Khan, som var internasjonal sjef for, ja, for den internasjonale avdelingen. Rega Wim har dere gjerne ikke hørt om, og det hadde ikke jeg heller. Men det er en organisasjon og en bevegelse som driver med forsvar av israelsk territorium. Spesielt rettet mot område C for tider, men de har også arbeid både i nord i Israel og i Negev, Galilea. Og det gjør de for å styrke Israels både forsvar og lovmessige rett på disse områdene. Vi skal prøve å gjøre dette veldig kort. Ordet Regavim, hva betyr det? Det er et hebraisk ord og betyr et lite stykke land. De er opptatt av det som skjer på bakken. Dette ordet går igjen i jødisk dikt. Der har de det uttrykket, vi sier steg for steg. De sier dunam for dunam, eller regav for regav. Altså litt etter litt, mer eller et stykke land. Litt etter litt får vi et stykke land. Og det er det de er opptatt av. På område C så foregår det ifølge disse en plan for å overta området mer og mer av palestinske myndigheter. De viste oss blant annet et kart som, der de hadde tegnet inn alle bosetninger på område C. Altså område C er jo et område der Israel har egentlig suverenitet. Område A, der er det fullstendig palestinsk. I område B er det 50-50 israelsk og palestinsk. Og i område C er det altså et israelsk område. Men her foregår det en virksomhet der palestinske myndigheter har en plan for å overta hele området til sin fordel og gjør det til en palestinsk stat. Og denne bevegelsen, Regavim, de er opptatt av å sikre områdene for israelske interesser. De var opptatt av at regjeringen i Israel opptrådte ganske svagt i forhold til det som skjer i området C. Det var, ifølge hun, 81 000 palestinske bosettinger. Hvordan de har regnet det, vet jeg ikke om det er hus for hus, eller hva det er, det vet jeg ikke. Men de viste altså punkter på dette kartet. 81 000 forskjellige palestinske bosettinger. Og strategien som palestinske myndigheter har, det er å få bygd opp for eksempel en skole, og det er gjerne på områder der det ikke finnes noe som helst før. Og så sørger de for at de flytter ut folk fra landsbyer i område A, for eksempel, for å befolke dette nye området. Med slik at dette også blir en ny landsby, men på israelsk territorium. Og dette skjer uten noen form for forhandlinger. Det er rett og slett ulovlig. Stemmer det at det er EU-midler? Det er helt korrekt. Det var det jeg kom til det.
det viser seg at for eksempel en av disse skolene var bygd opp av sveitsiske myndigheter, sveitsiske midler. Svært bygg, forteller hun. Der, og etter hvert så kom det da folk og bosette seg rundt denne skolen, slik at dette nå var en offisiell landsby. Så ville israelske myndigheter gå inn og påpeke at dette er ulovlig, dette vil vi ha vekk. Da reiser EU seg og internasjonal opinion og sier dette kan dere ikke gjøre. Her er det unger, og dere kan ikke flytte vekk unger. Det anser vi som å være en kriminalitet og en krigsforbrytelse, og dermed så kommer israelske regjering under kraftig press, og ifølge denne bevegelsen så opptrer regjeringen i Israel nok så svagt. Og det som er deres oppgave da, Regavim sin oppgave, det er å fokusere på hva som skjer, og påpeke hva som skjer faktisk på bakken, og gi informasjon til israelske myndigheter for å styrke regjeringen, for å hjelpe regjeringen til å stå opp, som hun sa det, som å stå opp, bli voksne, som de kalte det. Bli voksen og opptre suverent i området C. Men dette er svært vanskelig, og et sterkt internasjonalt press for å hindre at Israel utøver sin autoritet over dette området. Ja. Denne bevegelsen kaller seg altså for en bevegelse som vil styrke israelsk territorium. De er på en måte sionistiske. Du kan finne dette litt på internett. De ligger altså på høyre siden og har støtte nok statsminister Netanyahu, og hadde håp til han om at han ville kunne komme med en sterkere strategi for å beskytte israelske interesser i området. De sier om seg selv, vi følger med. Regjeringen spør ikke oss om noe, men vi sørger for at de får vite. De får vite hva som foregår, og vi gir dem ikke noe valg. De har til og med først kjørt frem informasjon om hva som foregår på området C, inn i det offentlige rommet, og så hadde de drivet i lobbyvirksomhet mot israelske, altså Knesset for eksempel, politikere, for å få de til å forstå og ta inn øvelse hva som foregår. Og når ikke det nyttet, så har de til og med dratt regjeringen innenfor retten, innenfor domstol, for å få belyst og få klarhet i hva som egentlig må skje. Det som var interessant å merke seg, det var at hva slags lov er det som gjelder i området C? Da sier hun at det var ingen israelsk lov som gjelder der. Det finnes en lov som heter plan- og bygningsloven, som gjelder i hele Israel, bortsett fra i området C. Så når Israel vil utøve denne loven mot ulovlige bosettinger, så virker ikke det i området C. Men det virker i alle andre områder i Israel, for eksempel i Negev og Galilea, og det virker spesielt overfor jødiske bosettinger. Jeg kan nevne at i området C så var det altså palestinske bosettinger, 81.000 ulovlige. Jødiske bosettinger, det var det ca. 4.100 som var ulovlige, rekna de på. Men disse som var ulovlige jødiske bosettinger, de befant seg innenfor legale israelske områder i området C. Det kunne være at de hadde lagt et tilbygg på et hus, en garasje for eksempel, små ting, som da egentlig de ikke hadde lov til. Og da slo israelske myndigheter ned på det, men ikke på det palestinske foregår. Med andre ord, israelsk regjering er ikke tydelige nok på dette her, fordi de ikke er tydelige i sin utøving av israelske autoriteter over området C, så sier Regavim, da har vi et problem.
De gir etter for internasjonal press, og dette et sikkerhetsspørsmål. Så hadde du en kommentar om USA, sin rolle i forhold til Israels sin politikk. Og da kom det fram at Biden, han hadde sa mye fint, men handling var ikke i samsvar med det som ble sagt. Og det var liksom litt holdningen til USA for tida. Ja. De hadde vist oss et kart som vi skulle ha vist her på skjermen. Det var et bestemt område innenfor området C da, som var i 1945, var det ingenting der. Ja, vi har faktisk en, du kan få se det etterpå kanskje hvis dere vil. Men i alle fall i 1945 så var det ingenting i dette området. Det var en liten sånn utsnitt av området C da. Ingenting. Og så gikk du helt fram til 2022. Da var det en svær bosetting i dette området. Palestinsk bosetting. Så her skjer det mye som vi gjerne ikke vet så mye om. Det forstår for det som hun sa til oss. Vi tar ikke noen stilling til dette med, men vi informerer om det som kan være en interessant informasjon for det norske publikummet. Takk. Ja, da var det neste intervju, og det var Internasjonal Legal Forum. Dere kan godt, når dere kommer hjem eller i morgen eller når som helst, slå opp det på nettet og lese hva er dette her for noe, og hva står der. Vi intervjuet lederen for den organisasjonen, han heter Asan Ostrovsky, og etter innledende samtale da, at han satte jo veldig pris på å møte noen fra Norge, og han kjente Konrad, visste hvem MIF var, følte liksom jeg ble litt småstolte der, ikke sant, i stolen. Jammen vet han hvem jeg er, og MIF, de viser igjen. Denne organisasjonen, den har 4000 advokater og aktivister, og et stort internasjonalt nettverk. For hvor er det kampen mot Israel foregår? Den foregår i Europa. Gjennom EU og gjennom BDS-bevegelsen har du den kampen der, og du har antisemitismen som et dekke over dette igjen. Og han sa det at de bruker lovverket i denne kampen. Lovverket bruker de. Han var utdannet jurist, og de er eksperter på folkeretten. De jobber internt i Israel og internasjonalt ved å imøtegå de argumentene BDS bruker, og de argumentene som går på delegitimering av Israel. Er det noe som er delegitimering av Israel? Ja, vi hørte det jo nettopp. Område C, så Oslo-avtalen refererer til. Nå er det 30 år siden Oslo-avtalen ble vedtatt. Område C. EU og Norge har skrevet under med denne avtalen. Og den sier helt tydelig at område C er zonen for Israel. A og B, det er zonen for palestinerne. Og så har dette noen, når du hører norske politikere og andre politikere, så sier de, dette er jo tostatsavtalen. Det er brudd på folkeretten, folkens. Før pinse så leste vi i nyhetene, Flyktningerådet sier at Israel river en skole inne på okkuperte områder. Hallo? Var det okkuperte områder? Nei.
Hadde den stått der i flere hundre år? Ja, du får tenke selv. Så, og dette økende presset mot Israel gjennom at FN oppretter såkalte spesialrapportører. Hva er det de spesialrapporterer om? Jo, det er den okkuperte palestinske territoriet. Det er jo noe som FN har fått inn i vokabularet de aller siste årene. Og hvis du skriver Francesca A på internett, så finner du ut litt om hva hun sier om Israel. Hun delegitimerer Israel. Hun kommer med usannheter som da gjennom FN får en annen rolle, for vi sitter jo i FN. Slik at den kampen, fortalte han, den er nådeløs, den er systematisk, og den er blindpartisk. Og det er det nå som har økt, og når Jostein forteller om dette her området som ikke var bebygd, nå er det plutselig bebygd. Veldig bebygd. Men spør de om når det ble bebygd, da får du ikke svar. Så de bruker lovverket. De var nylig i den belgiske regjering. Får jo håpe gjerne at han blir invitert til den norske regjering. Han var i EU-parlamentet, og de bruker lovverket i forhold til den bakvaskelsen av Israel. Han henviste til Lawfare-kampanjen. Har du hørt om den? Det er en kampanje hvor en gjør bruk av rettssystemer og institusjoner for å skade eller delegitimere motstanderen. Hvorfor det? Jo, for da avdekker du individets bruk av sine juridiske rettigheter. Tenk på den. Det blir brukt stadig vekk i dag. Og så sender en dette over i nyhetsmedia, og så sitter Ola og Kari i sofaen og sier, å hjelpe meg, forferdelige greier, hør på dette. Så det er viktig å gå bak nyhetene og være kritiske til dette. Akkurat som de lærer nå i 8. klasse. Lær å være kritisk overfor det du hører. Altså, så spurte Jostein om dette med ICC, den internasjonale domstol i Haag. Den kjenner du til, den har du hørt om, gjennom norske saker som har vært tatt der oppe. La først få si det at USA, Russland, Israel, de har ikke skrevet noe under på noen avtale med dem. De er ikke medlemmer der, de. Nei. Men de har jo i vedtak sagt at dette sikkerhetsgjøret er ulovlig etter folkeretten. Og så sier de at Israel okkuperer landet. Deler av landet. Det som Ostrovskij sier, det er at de mener at ICC ikke har noen jurisdiksjon i det hele tatt, og at den type sak som de kommer med der, det er ikke en sak for ICC. Det er jo flere domstoler i Haag, som dere vet, det er jo FN sin domstol og internasjonale domstol der nede. Denne organisasjonen, de har jo reist sak mot PA og Abbas for terrorhandlinger mot det palestinske folk og for at Israel som sitter nå som fanger av Hamas. Men som sagt så er ikke disse vedtagene bindende. Det er ikke å forstå som en dom, men det er vedtak. Det er jo mange palestineraktivister som sier, de er dømt i internasjonale domstolen i Haag. Ja, de er dømt, men det er vedtak. Så setter han stor pris på at MIF,
i Norge står opp og viser ansikt mot disse nyhetene. At vi tør å si hva som er sant, og hva, ikke minst hva som er usant. Og hvis du slår opp på denne siden, så har de et nyhetsinnslag om noe som skjedde. Jeg tror det var rett etter påske, eller var det? Ja, det var Nakba-dagen, Israels dag, hvor de ble en egen stat. Det var jo katastrofedagen for Palestina. Og det bestemte FN i januar dette år, at den skulle markeres i FN. Og Abbas, som har en doktorgrad på fornektelse av holocaust fra Moskva, han fikk stå i FN og raljere ut sitt jødehat. Hadde dette gått for 10 år siden? Hadde dette gått for 20 år siden? Nei, men det går nå. Slik at vi kan bare vente hva det neste er. Den organisasjonen vil stå fast i det de jobber med, men det er viktig at vi støtter. La oss si det sånn, du vinner ikke den Israelsdebatten på bedehuset. Du må fram med fakta, og du må sette deg inn i det som foregår. Og det er viktig at vi vet hva som foregår, at vi ikke gjetter hva som foregår. Så spør Jostein, som han pleier i disse intervjuene, hva er motivasjonen? Hva er drivkraften deres? Og da sier han det at, ja, vi har ingen steder å gå. Til tross for at vårt folk har blitt forfulgt gjennom alle tider, holocaust og så videre, så har vi overlevd. Nå er vi kommet til vårt hjemland, og vi har ikke noe annet enn vårt hjemland. Og der vi var, der ble vi jakt fra land til land. Og han viser til Golda Meir, det er nå 125 år siden Golda Meir ble født, og hun ble spurt av Henry Kissinger, og samme spørsmål, og hun sa det også, vi har ingen andre steder enn å gå enn det landet vi har fått tildelt. Og så sa han sa noe til slutt, så jeg skal gjenta to ganger, for det skal du, om du ikke husker det vi har sagt nå i kveld, så skal du huske dette. Før hatet de oss grunnet rasen. Nå hater de oss fordi vi har staten Israel. Før hatet de oss grunnet rasen. Nå hater de oss på grunn av vi har staten Israel. Men han oppfordrer til at grasrota, altså MIF og andre organisasjoner, står opp og tør snakke imot all den løgnen som er fremme i dag. Så det var den, og så hadde vi samme dag telefonen fra ambassaden, norsk ambassade. Ambassadøren kunne ikke treffe oss klokken 11, for han hadde mye å gjøre. Så det måtte ende med at vi måtte hjem til ambassadøren klokken 13. Og når vi da ankom halvtimen for tidlig, for vi tenkte vi kan ikke komme 10:15 over til ambassadøren, det går ikke. Vi må komme, så kommer der en dame ut og ønsker oss velkommen på svensk, og porten gikk opp, og vi kom inn og fikk hilse på ambassadøren. Fikk lunsj hos ambassadøren og fikk en veldig hyggelig samtale med han. Og så var det vel en eller annen som sa, ja, nå er vi ikke kommet for å snakke koseprat, og nå vil vi spørre om litt forskjellig her. Og da fortalte han om Thorvald Stoltenberg. Han fikk også ubehagelige spørsmål av journalistene. Og da hadde han alltid en skål inneholdende karameller som han sendte rundt. Så det var hans svar på det, og han var en meget hyggelig kar. Og han skal tale nå til helga på MIF sitt landsmøte. Så det var det.
Så vi har opplevd, og vi skulle selvfølgelig jo vist film og intervjuer, men det får nesten komme på et senere tidspunkt. Så ikke nei til det, Rolf. Finne på noe. Ja, riktig. Avslutningsvis så har dere oppdaget at det går en rød tråd gjennom disse innleggene. Det går en rød tråd. På spørsmålrunden så vil jeg gjerne at dere skal si litt om hvordan dere har opplevd det dere har hørt. Jeg vet ikke om jeg har nevnt det, men dette med to-statløsning, det er jo ingen som diskuterer to-statløsning i Israel i dag. De bare ser på deg hvis du sier det. Så det er både venstre og høyre siden, de diskuterer ikke det. Men nå er altså fighten gått at de samarbeider med EU, FN og PA, de samarbeider, for å si det litt på siden. Og det er de som setter vilkårene på dette med to-statløsning. For det at nei, Israel vil ikke, og Israel vil det, men det er nye partnere. Og i Oslo-avtalen helt på slutten, så vet du det står, at det er partene som må bli enige. Og det står ikke ett kløyva ord der av noe to-statløsning. Så det var det. Så da takker jeg for tålmodigheten, og at dere har så det rolig og fint å lytte. Thank you.